Talvien tappi rosti bieke. Måte borskott miredagi. Ilimrat olu nauti odni. Lirek bor dalegi, ja bevi baiti. Valiv galka dalki birra voika gettot. Den engo odni, le sere lagars bevi. Sami almuk bevi. Men av Aren, Julie Sami er gåttakinn, ei loften. I denne Arene direktøret, Lars Andreasen, BVV Arki. Ja, hvor er Sami Almok BVV? Så mat i sopset sitt Almok BVV, la avdelle dem, gåttelokk gjengen. Dagen i dag, vi feirer kun 20 år, så er den for mange av dere... Jeg logger i vei, da så avdelle, sette i gåve mann og goddat BVV, Elmelers slagen BVV. I dag er det også 10 år siden 6. februar ble en offisiell flaggdag. Det er en viktig dag for det samiske folk. Biskopet Tor B. Jørgensen, li Ottnars Holli. Det er en viktig dag for alle nordmenn. Olmoci identitetet, jeg stobbedo, jeg tradisjono, li din asje med sånn datto di. Om historiebevissthet, om tradisjonsbevaring og om tradisjons... Som gjelder det sami våte adonymien. Sånn er måttok, hva sier jeg stadig og ikke hjelper ikke samiegile. Det har vært nevnt, og vi ser også betydningen av at vi ser det på skiltingen vår. At byer og kommuner får navn som også reflekterer det samiske nærvær i historie. Byen min heter nå Bodojo, og det er jeg veldig stolt av å se når jeg ser skiltet hver gang jeg reiser inn i Bodø. Sire lager skossi, både i Managaradai. Ja, da vil jeg si at... Sida og jord at Noreide, oppbytt samigile av jeg historie. Omås ditt dedoet tradisjonen jeg kulturer bidra, jeg åpte ditt deit avskitt, vei vojnoi båti i sevrodagene. ...av hvordan det kan levendegjøres og fungere i dagens samfunn.